Det finnes ingen notater. Ok, da legger vi til fra menyen. Legg til notat. Og så ser vi at det en norsk bokstav på tastaturet, og det Æ. Så her finnes ingen Ø, ingen Å, bare en Æ. Hvis vi på telefonen, så dukker det opp et større tastatur, fremdeles bare Æ. Og det selv om vi da altså har aktivert norsk tastatur. For å få opp Ø eller Å, så må vi trykke på A, og så gå på Å, eller på O, og så plukke Ø. Så tegnene finnes, men de litt vanskeligere å få tak i. Æ altså på skjermen i utgangspunktet.